RBK-fan-TV, før jeg setter i gang med fancams, vil jeg bare si at du kan også sende inn sånne her fancams. Bare ta opp stemmen din, og så sender du det til mailadressa i beskrivelsen ned forbi, og så kan du også sende inn et fancam. Ok, vi setter i gang og prater litt om kampen da. Start 1, Rosenborg, nei absolutt ikke, start 0, Rosenborg 0, et skuffende 0-0 resultat. Langt ifra fornøyd med kampen gikk, langt ifra fornøyd med resultatet. Jeg tror jeg vil bare starte med å si at i dag så synes jeg, eller i går da jeg spiller inn dagen etterpå, så synes jeg at Trond Henriksen tar feil formasjon, eller kanskje ikke feil formasjon, men jeg synes han velger feil spillere i feil formasjon, hvis det er mening. Eller han tar feil spillere i rett formasjon. Jeg tror denne formasjonen her kan funke, men han har helt feil spillere i den formasjonen. Vi spiller da 4-2-3-1 med Børven på topp og Islamovic liksom bak Børven, Seid, venstre, Helland, og så har du Åsen og Zakariasen som liksom to settende midtbanespillere, og jeg synes det blir helt feil. Først og fremst, jeg liker ikke det at Børven og Islamovic er på banen samtidig. Jeg liker ikke det at Zakariasen og Åsen er liksom de to holding midfielders. Jeg synes ikke de passer ikke i det. Zakariasen, greit, han kan spille der, men da må han ha en bedre partner. Jeg synes ikke Åsen passer der. Åsen er mye mer offensiv enn å være en av to sittende midtbanespillere. Det funker ikke. Det jeg ville ha gjort da, det er at jeg ville ha tatt Åsen opp der Islamovic er, ta Islamovic av, og så inn med Lundemo, liksom. Få Lundemo der Åsen er, og så dytt Åsen opp der Islamovic spiller, og så starte Islamovic på benken. Jeg tror den formasjonen der kan bli ganske bra når Kjellbred kommer, for da får du Kjellbred og Zakariasen som de to i midten der. Åsen foran, for eksempel. Og så Helland Seid, eller Adegbenro, og så Børven på topp, og så spill Børven på spiss, og så starte Islamovic på benken, eller omvendt, få dem til å kjempe om den plassen der. Jeg har sagt det så mange ganger nå, jeg liker ikke det at begge starter. Nei, det funker ikke, og det synes jeg vi ser i går. Blant annet det at Zakariasen og Åsen er de to på midten der, alt for enkelt for start å komme seg gjennom der. Det blir for dårlig, rett og slett. Det funker ikke med den formasjonen med de spillere som start. Så der visste Trond Henriksen et svakhetstegn, vil jeg si. Jeg likte ikke måten vi brukte en formasjon på med de spillere. Helt feil for min del, min vel for deg. Fiks det til neste gang. Men den kan bli bra når for eksempel Kjellbred kommer inn. Start, de hadde ganske mange sjanser. Det kunne ha blitt ganske skummelt det der, altså. På en annen dag så taper vi kanskje den kampen, men samtidig på en annen dag så vinner vi kanskje den, for grunn av at den sjansen til Islamovic er jo gigantisk. En annen ting er at det er ikke noe plan fremover. Jeg føler at vi bare spiller oss fast hver gang. Det er ikke noe spesielt sånn. Jeg vet ikke, det er nettopp det, jeg vet ikke, det er ingenting fremover, føler jeg. Vi skaper ikke noe offensivt, det er ikke noe relasjoner, det er ikke noe passningsspill, ikke noe mønster. Det eneste mønster jeg ser, det er kanskje Hedenstad og Helland på høyre der. Helland liksom får ballen, han venter på Hedenstad, og så kommer Hedenstad på overlap, og så slår han inn et dårlig innlegg. Så det renner alltid bare ut i sand uansett, så ikke bra nok, langt ifra bra nok. Tore Reginiusen, vil jeg si, var banens beste. Enorm i forsvaret, vinner hver eneste duell. Så det er for den positive ting. Forsvaret, det, vi holder 0 tredje gang, 3 clean sheets på rad nå. Faye Lund med 3 clean sheets. Så det er for den positive ting, utrolig bra av forsvaret. Og Start hadde ganske mange sjanser i går, de presset oss ganske hardt av og til der, så forsvaret gjør en god jobb. Offensivt må det bli bedre, vi er nødt til å begynne å se litt mønster, noen relasjoner. Det gjør vi ikke. Formasjon for meg helt feil i går.